EU har gjort det, Storbritannia har gjort det, Kanada og USA det samme. De har fjernet toll på ukrainske importvarer. Men ikke Norge. Så sent som i går kom opposisjonen med et forslag om å fjerne tollen, men fikk ikke flertall. Det fikk nemlig ikke støtte fra SV, KrF eller fra dere partier som sitter i regjering, Geir Pollestad. Du sitter på Stortinget og er finanspolitisk talsperson i Senterpartiet. Hvorfor skal ikke Norge hjelpe Ukraina med å selge varer tollfritt? Ja, vi skal gjøre det vi kan for at Ukraina får dyrket så mye korn som er mulig, og at de får selt så mye korn som mulig. Men vi ønsker ikke å gi tollfrihet for varer inn til Norge. For vi mener at det er fullt mulig å hjelpe Ukraina, uten at det skal ramme beredskapen i Norge, eller at det skal ramme arbeidsplasser i Norge. Og vi ønsker jo å hjelpe. Det hovedutfordringen her er jo å få kornet ut av Ukraina. Og det blir tradisjonelt solgt i Nord-Afrika og Midtøsten. Og der ønsker vi at det fortsatt skal bli solgt. Så derfor har vi sagt nei til tollfrihet. Men her tenker jo Norge ganske annerledes enn de aller fleste land vi pleier å samarbeide med, da. Og samtidig som vi tjener masse på krigen, hva sier det om oss? Nei, det sier at vi skal gjøre mer enn de andre landene for å hjelpe Ukraina i den situasjonen som de er. Og det gjør vi også. Men tollfrihet er ikke et virkemiddel som vil ha effekt for Ukraina. Det er andre måter å hjelpe Ukraina på, som vil ha større effekt, og som heller ikke vil ramme norsk matproduksjon. Og det at vi i en krisesituasjon evner å holde oppe vår rett og plikt til nasjonal matforsyning, det mener jeg er ganske opplagt at vi gjør. Helge Orten, du er fungerende finanspolitisk talsperson for Høyre. Hvis vi allerede gjør så mye annet, hvorfor er akkurat dette så viktig? Jeg tror dette er viktig aller mest fordi det er en solidaritetshandling. Resten av Europa gjør det. Vi bør gjøre det, rett og slett fordi Ukraina har bedt om det. Det kom en forespørsel til norske myndigheter for et halvt år siden. Nå er det gått et halvt år uten en avklaring. Vi mener at det nå må på plass. Sørge for at vi står side om side med de andre europeiske landene i å yte den solidariteten som vi skal overfor et land som virkelig trenger det. Og når Ukraina ber om det, så mener jeg at dette er et viktig tiltak. Selv om det ikke betyr så mye for vår økonomi, så betyr det kanskje en god del for Ukraina. Ja, hvis vi bare husker litt tilbake, Pollestad, for det kom et forslag på bordet tidligere om å gi bort oljefondets aksjer i Russland til Ukraina. Da var svaret fra din kollega partikollega i Finansdepartementet at det hadde ikke Ukraina bedt om, så det var det ikke noe vits i å følge. Men her har jo altså Ukraina henvendt seg til Norge gjentatte ganger, og likevel så vil vi ikke høre. Nei, men vi har tollfrihet på 95% av varene inn til Norge. Det er korn og noen andre typer landbruksprodukt som vi har toll på. Og så tror jeg at Norge må bistå både med å få korn ut av Ukraina, for det er jo hovedutfordringen, men vi må jo se på hva kan vi gjøre for at neste år... Men hvorfor lytter vi ikke akkurat her? Nei, fordi at vi må gjøre en vurdering av hva vi hjelper med, og hva konsekvenser det har for oss. Og det vil ramme selvforsyningen i Norge. Det vil være dramatisk hvis en skal få store mengder billige korn inn i det norske markedet. Vi har en plikt til å forsyne oss selv med korn, og så må vi bidra til at kornet for Ukraina kommer til de landene som tradisjonelt kjøper det. Og jeg mener også at vi må gå inn med støtte for å sikre at land som for eksempel Jemen og Sudan får tilgang på korn for Ukraina. Altså, jeg tror Pollestad overdriver problematikken sett fra et norsk perspektiv. Denne handelen utgjør veldig lite, ca. 700 millioner i 2021 med Ukraina. Det betyr at det vil ha veldig begrenset effekt på norsk økonomi. Det Ukraina ber om er jo egentlig en tollfrihet fra hele Europa, fra EU, fra andre naboland. Men hvis alternativet er at kornene går til land som trenger det mer, og vi like gjerne kan gi pengene bare rett i hånda til Ukraina, hva er da poenget med dette? Jeg tenker at det aller viktigste her er at vi solidarisk stiller opp for Ukraina når de ber om det. Her har hele Europa egentlig gjort det samme som de nå ber Norge om å gjøre, og så sitter vi egentlig og ikke gjør noe av, sannsynligvis, fordi Pollestad er bekymret for landbruksnæringen. Det er ingen grunn til i denne situasjonen her. Dette her er et lite omfang. Det er et lite omfang. Det er et veldig lite omfang, og det å argumentere med beredskap tror jeg er en veldig overdrivelse. Og det som jeg tror er aller viktigste her, er jo egentlig for Ukraina å se at Norge også og stille solidarisk opp sammen med de andre europeiske landene i den saken. Og vi har jo fulgt EU i alle andre saker når det gjelder Ukraina, Pollestad. Ja, men det skal ikke være noen tvil om at Norge skal stille opp for Ukraina. Vi skal stille opp mer enn de fleste andre landene, fordi at vi har større ressurser. Og det er jo sånn at ukrainske varer kan bli solgt til Norge. Det kan bli solgt korn til Norge som går til fiskefôr, for eksempel. Det er en mulighet. Sånn at det er et veldig lite begrenset del av norsk landbruk som vi ønsker å
beskytte. Og så mener vi også at man må gi bistand til for eksempel neste vekstsesong. Vil det være enormt viktig for både Afrika, Midtøsten, Europa, at Ukraina får sådd og dyrka mer korn. Og da må vi bistå inn med at de har både utstyr og det som de trenger for å få en mest mulig normal sesong neste år. Og det betyr mye, jo, men det betyr mye mer enn en sånn liten symbolsk ting som å gi tollfrihet på de siste 5% av det som vi ikke har toll på i dag. Det som bekymrer meg aller mest med dette er jo hele argumentasjonen, fordi det som er poenget her er jo at vi faktisk stiller opp solidarisk med resten av Europa i en situasjon der Ukraina ber om tollfrihet fordi de ønsker å holde aktiviteten opp i eget land. Og jeg tenker at hvis Norge skal stå alene på utsiden av dette her, så vil det jo se veldig rart ut, Pollestad. Men stiller Norge opp solidarisk for Ukraina? Ja, det gjør vi selvfølgelig på veldig mange områder, og skulle jo bare mangle, og det skal vi fortsette med. Og jeg tenker at vi i Norge også må ha en veldig raus holdning til det, men da er det veldig rart at denne lille biten her, som har liten effekt i norsk økonomi, men har stor betydning for Ukraina, at vi da skal stille oss på siden av resten av Europa i et sånt spørsmål, det synes jeg er veldig rart. Men la oss si at dette blir en veldig langvarig krig, og så skal det være flere år hvor de driver med gjenoppbygging. Når skal man innføre den tollen igjen da? Nei, det får noe eventuelt komme tilbake igjen til, men jeg tenker at det er fornuftig å ha en felles strategi sammen med andre EU-land. Er det ikke fornuftig å ha en plan da, for når man eventuelt skal innfaste? Jo, men jeg tenker at her må vi jo kunne se dette i sammenheng med resten av Europa og hva resten av Europa gjør, og jeg tenker at vi står solidarisk sammen og solidarisk overfor Ukraina i en situasjon som de står i. Men det her Høyre glemmer en ting, og det er at vi har et veldig annerledes landbruk, en veldig annerledes landbrukspolitikk enn det resten av Europa har. Og så må vi, for å kompensere for dette, så skal vi selvsagt stille opp mer på andre måter, og det kommer vi til å gjøre. Så det er at dette er ikke et spørsmål om å være solidarisk eller ikke, dette er et spørsmål om å ta vare på norsk evne til selvforsyning av mat. Hvis vi importerer korn fra Ukraina, så kan vi ha mer av det kornet på lager til dårlige tider her da. Jo, men det er definitivt sånn at hvis en får korn ut, så blir det solgt, og det er det viktigste, at Ukraina får solgt det kornet som de produserer, ikke at vi tar det inn og bruker det i Norge, og skaper ubalanse i vårt eget system. Ja, dette er en liten sak for Norge, men en stor sak for Ukraina, og det bør være en stor sak for Norge å stille opp solidarisk resten av Europa, og støtte Ukraina i den henvendelsen som fått. Så jeg vil oppfordre regjeringspartiet til å tenke en grunn gjennom dette en gang til, og også SV, fordi det er fremdeles mulig til å stemme for vårt forslag i Stortinget. Men jeg bare sier det at SV stemte mot forslaget i går. Vi inviterte dem hit, takket de nei til, men de kan jo gjerne at de havner over på det andre laget, Pollestad. Nei, men jeg tror at hele viljen og lysten til å støtte opp om Ukraina i Norge også, avhenger av at vi greier å finne måter å gjøre det på, der vi hjelper mye, bidrar mye, men samtidig at det ikke rammer vår selvforsyning, og at det ikke rammer distriktsnæringer i Norge. Og det vil ikke bety noen som helst ting, men det er viktig for det norske landbruket, og så må vi bidra mer på andre felt i plassen. Det var så langt vi kom. Takk skal dere ha begge to. Helge Orten, stortingsrepresentant for Høyre, og Geir Pollestad, stortingsrepresentant for Senterpartiet.